I dag skal jeg få lov til å jakte med deg, Myrkdalen, for å være med deg på rypejakt. Mm. Jeg jo helt ny I dette, men du har masse erfaring. Ja, jeg har jo opp gjennom årene pådrevet meg en god del erfaring nå. Jeg har jo holdt på med dette siden jeg var liten gutt. Ja. Siden faren min tok meg med, siden jeg var liten. Ja. Så jeg begynte med å bære sekken han som jeg var på jakt, og fikk det liksom inn med blodet. Inn med blodet, ja. Ja, så jeg har vært utrolig heldig sånn sett. Det mye å takke han for da. Ja. Og så det dette med lidenskapen for natur, dyr, villemark. Altså, jeg ser ikke eneste negativ ting med det, alt som inngår jakt og fiske og friluftsliv. Ja. Det, alt bare gull for meg hele veien. Ja. Og det finnes for meg selvfølgelig dårlige dager finnes det jo I fjell også, men det jeg kom til det punktet der at de ler jeg og humrer jeg av. Ja, for når skyting har gått til helvete. Ja, så I dag så skal jeg prøve å lære mest mulig av deg, mm. men jeg vil være mest bak kamera. Mm. Og jeg tror det blir utrolig spennende å se på deg og hva du gjør. Og så nå I dag så jo vi I Myrkdalen, en plass du har jaktet masse. Ja, det har jeg. Jeg har brukt å kjøpe meg sesongkort her oppe, jeg, ja. på områdene rundt her. Og jeg har vært her I mange år nå og jaktet. Og det klart at du bemerker deg jo gode områder, hvor det pleier å være fugl, hvor det sitter fugl og sant, rypebestand her. Har generelt vært veldig bra. Ja. I år så mitt inntrykk av at den kjempegod. Og da går det an å høste. Ja, det jo sant. Altså, at du plukker ikke ned hele kullet. Jeg I hvert fall ikke skrudd ihop sånn. Nei. At du høster av naturens overskudd. Og så dette her med at det liksom veien fra du skyter viltet til det ligger I magen din. Det som ofte lurt også, når du din egen støkkjeger, for å gjøre rypo litt sånn usikker, så stopper en ofte når en går rundt og inn I paser og sånt. For da, hvis rypo trykker, og du I konstant bevegelse, så vil hun fortsatt trykke at du har gått forbi. Og da jo den sikker. Men med en gang du stopper, så blir rypo usikker på hva ditt neste trekk Og da tar hun til vingene. Så det ofte lurt å stoppe ofte når du på støkkjakt. Ikke forhaste deg. Nei, her et veldig, veldig spennende område. Vi har fjellbjørk og dvergbjørk oppover her I et belte som overlapper til litt sånne mellombelte. Altså det innslag av mye sånn små kratt og sånt, og så det oppå snøfjellet der som fjellryper på. Så det et belte her så jeg har støkt ut lirypekull mange ganger. Så det litt sånn, jeg hele tiden på vakt her nå når vi går rundt I de passene her. Fy faen, det sitter på et helt elvefugl. Her satt et svært kull, ok. Nå vet vi hvor vi har de. Så jævlig bra, se der. En voksen fugl. Ser jeg. Fantastisk fine fugler.
Du verden. Tusen hjertelig takk, Diana Hubertus, om dere ser på. Tusen takk for at jeg får drive på med dette. Nei, så er det en fin voksen fugl, ser jeg. Tar ut vinga og ser at fjør nummer tre ytterst ifra er lengre enn de nummer to og tre. Nei, nummer to og fire. Dette er tredje fjøra. Hadde det vært en ung fugl, så er den mye kortere. En ung fugl da strekker fjøra seg imellom nedforbi nummer to og fire. Og så kan du ta noe som heter nebbtest. Hvis jeg holder i nebben nå, og det knekker, da er det kylling. Denne står, holder rett opp, rett ut, så er det en voksen fugl. Av respekt for fuglen og alt sammen, så når jeg legger det ned i, så tar jeg hodet, og så legger jeg det fint under vingen. Bretter det sånn at man får se den litt mer daglig ut. Så legger jeg det fint ned i. Sånn. Rypefjør. Nå heiver de andre seg derifra og øver sånn og runder av brenten, så jeg ser jo ikke vekk fra at de sitter rett oppe her, så det er bare til å være klar. Nå er det jo ut på ettermiddagen, og rypa kommer ut for å beite. Og da er ikke det alltid å sitte inne i det tjukkeste krattet. Da er hun ofte ute på bakkene. Altså, det vil si, her er det innslag av krekling, blåbær. Så når vi går her nå og jakter, jeg er i hvert fall bevisst på det, nede i sånn der kupert lyngterreng som dette, så er det ofte at beitende ryper også. Hun er i sånne små dumper og sånn. Så jeg er hele tiden bevisst på at nede i lyng som dette her, og jeg, med den fjørdrakten rypa har nå, du har nesten ikke sjans å se henne når hun er nede i lyngen. Jaggu! Hvis du likte å være med meg og Morgan på jakt, så kan du subscribe for flere jakt- og fiskefilmer. Og så kommenter gjerne i kommentarfeltet under om du jakter, hva slags dyr du jakter på, og hva du liker best med å være ute i naturen.